Her kommer jo Juanita med godsakene. Ja, dette er kortreiste fiskekaker. De så nydelige ut, Juanita. Ja, de er kjempegode. Vi lager hver eneste dag. Knallmøkje, og folk elsker de. Du, nå befinner vi oss på hovedbasen deres på Årabåt Holmen. Jeg trodde dere skulle begynne på Amfieg nå. Skal du jobbe der? Ja, vi skal det også, vet du. Alt vi får til. Ja, nå tenkte vi at nå må vi litt lenger opp i sentrum, sånn at vi får enda litt mer drop-in-kunder og gjerne litt mer tak på de unge kundene også. Her er det jo mye eldre folk her nede som finner oss, men når vi kommer litt lenger opp nå, så tror jeg at mer unge folk også kommer til å komme og ete fisk. Her har vi sjefen Kjølo. Jakob, jeg trodde du var travelt opptatt oppe på Amfisenteret nå. Ja, nei, vi skal holde på med begge to. Vi har veldig stor tro på at vi skal klare å ha flere butikker, og vi håper å starte enda flere. Ja, jeg vet jo at leiekontrakten her på bygget går ut neste år. Det betyr at dere skal flytte herfra? Stemmer. 31.12.2022 så flytter vi ut herfra. Er det klart hvor dere skal hen? Nei, det er ikke klart. Vi holder på å jobbe med det daglig nå, så det er litt på spreng nå. Merker du at folk er spente på dette her? Ja, det er mye snakk, men det ser bra ut, men kontrakter skal skrives unna og forhandles. Ja, blir det fortsatt i Karmøy kommune i det minste? Veldig usikker. Men dere må ligge til kai for å si det sånn? Helt klart. Juanita, du er en av de store veteranene på Åkra Sjømat. Du har vært her i 15 år, men du har vært vekke lenge nå. Det er den første arbeidsdagen din på lenge nå. Ja, det er helt sant. Jeg klarte å bli syk. Jeg fikk jo kreft jeg også, av så mange andre gjør egentlig. Og det er jo kjempetøft, men nå føler jeg at alt går bra og at jeg har lyst til å begynne på jobb igjen. Så nå har jeg første arbeidsdagen i dag. Ja, du har vært vekke siden februar nå. Hvordan er det å endelig være tilbake på jobb da? Kunden har sikkert vært bekymret for deg. Ja, vet du hva? Det er helt fantastisk. Jeg har jo møtt masse kunder når jeg har vært ute og gått tur, sant? Og bare gjerne på butikken, og de spør, sant? Hvor blir du av? Hva er det som feiler deg? Hvorfor er du ikke på jobb? Og da har jeg jo fortelt i det da at jeg har vært syk, men at jeg kommer tilbake igjen så snart jeg bare klarer. Og nå gleder jeg meg jo så mye, for nå begynner vi jo med den nye butikken på Amfi. Så dette her blir bare helt fantastisk. Jeg gleder meg en hel haug, og det gjør alle de ansatte også. Og du kan love kunden at du skal jobbe begge plasser her? Jeg skal være begge plasser, vet du. Hvordan er det forresten å ha Juanita tilbake på jobb nå endelig? Jo, det er fantastisk. Hun har vel spunnet noen uker og måneder, så hun er kjempeglad for å si det sånt. Og ikke minst med ansatte her er kjempeglad å ha tilbake, endelig. Hvor spennende blir det å etablere seg på Amfisenter i tillegg her nå uansett? Nei, det blir kjempespennende. Så nå har vi brukt mye penger på den butikken der og ser kjempefin ut. Det blir veldig spennende. Monika! Helt ute! Da har vi forflyttet oss til det nye utsalgsstedet til Åkra Sjømat på Amfisenteret i tidligere Snoopy sine lokaler. Ja, det så jo relativt ferdigt ut her inne, Jostein. Ja, nå begynner det å komme seg. Det gjør det, altså. Men dere går og venter på noen disker, sier du? Ja, da, det er på grunn av korona, så har det vært litt forsinkelse der. Så da, ja, jeg venter nå lenge i... Ja, for dere skulle egentlig ha startet for et par måneder siden, så vidt jeg husker. Ja, vi skulle egentlig være klar 3. uke i august, da. Men det har blitt litt forsinket, dessverre. Du, hun blir damen som står på siden av deg her. Hvem er det for deg? Det er Monika Bjørnstad fra Skudnes. Ja, nyansatt. Og du har jo bakgrunn forsovet fra bransjen. Du jobber på Lanternen. Ja, hvor lenge? Der var jeg i 25 år. Så nå blir det noe nytt her, altså? Ja da, dette blir nytt og spennende. Ja, hvor mye gleder deg? Du har vel bare solgt pizza og pinnekjøtt du tidligere, eller? Neida, vi har vært borte i fisken der også. Så det blir kjekt med nye lokaler og alt nytt da. Så det blir skikkelig spennende. Så du skal dra Skudnes buen til Åkra for å handle fisk og krabber du nå, altså? Ja, det satser jeg på, vet du. Vi får høre med folk på Amfisenter ellers her, hva de tenker om sjømaten. Hva tenker du om at det nå blir utsalg for Åkra Sjømat her ved Amfisenteret? Ja, det er bra det vel. Da blir du fast kunde, du? Ja, jeg har jo vært fast kunde her på Rabot siden de begynte nærmest. Og nå flytter de her, og her det går hver eneste dag og drikker kaffe. Og da passer det fint, vet du, og så kjøper du noen fisk med seg hiver en gang iblant. Ja, hva er det som er favoritt sjømaten din? Spekjesild.
Spikesild, røykefisk også. Men må helst være kveita. Ja, så du kommer til dette ennå om du jo? Ja, ja, kjære folk, dette minner om. Vi er glad for han kommer. Og det er ikke bare oss, jeg lokker, tror jeg. Jostein, når folk skal handle hos dere ute på Årabåt Holmen, så går ut fra at da har de bestemt seg, de skal kjøpe sjømat. Her får dere vel mer tilfeldige drop-in kunder, kanskje? Ja, her håper vi å få en kunder som skal gjøre andre ærende på senteret, og mye lunsjkunder og sånn forskjellig. Så det blir bra. Hva blir hovedproduktene her på Amfida? Blir det stort sett det samme som dere tilbyr på Årabåt Holmen? Ja, det blir jo fisk og skalldyr, ferdig mat. Og så, som du ser her på pannen her, så skal vi steke en del fiskekaker. Det som blir hovedproduktet? Ja, det blir det. Så, men her kan vi steke fire ganger så mye fiskekaker så ned på Årabåt Holmen. Så det blir knallbra. At mesteparten av salget er fiskekaker, fiskemat, grateng, plukkfisk, bacalao, ja, sånne ting. Selv om det er nytt utstyr dere opererer med her, Monica, så må det vaskes til åpningen. Ja, det må det egentlig fint, vet du. Du, nå la de jo ned virksomheten sin på VEA, denne fiskebutikken Herli, for 2-3 uker siden. Har det noe å si for dere? Ja, det er jo synd det, at de ikke får det til. Men vi ønsker i hvert fall VEA-buen velkommen med. Så får de satsa på oss da. Ja, hallo Jostein. Hvordan går det med å være med fiskekaker og åpning neste vekk? Ja, vi håper på det. Ja, fantastisk. Dette blir bra. Vi gleder oss stort. Ja, hvor bra blir det å få sjømaten inn i de gamle Snoopy-lokalene her? Nei, det blir fantastisk. Det er noe vi har veldig stor tro på. Dette er noe som kommer til å vare. Så lenge jeg er senterleder, det er sikkert 10 år til, får man håpe. Så lenge helse holder, så vil vi vare. Nei, vi gleder oss stort til dette. Og diskene, de må bare komme av deg, så må du spikre noe selv. De må komme av deg, altså ja, nei, jeg må hente deg selv i tilfellet. Men de er på vei, så det blir snart. Det gjør det.